Hallo! Velkommen til Sett og strikk. Så trivelig at du kommer innom. Dette her er en strikkepodkast som handler først og fremst om strikking, men også om annet håndarbeid. Jeg heter Anne-Lene og er senda fra Vågå. Jeg har en del å vise dere i dag. Det har vært aktivitet i strikkekroken, så det blir en del å se. Men først så tenkte jeg skulle ta med dere meg ut en tur. Jeg var på en fin tur i skogen i år, og det vil jeg gjerne dele med dere. Dere som ikke er interessert i det, dere kan bare hoppe på neste kapittel. Så ja, da byr jeg på det. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house. I'm just wasted on the couch. Cause I don't wanna feel anything. Wish you'd stay. Stay here beside me. This is
isn't how it's supposed to be. Wish you'd stay, stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. Getting late, I shouldn't sit here contemplating. I just can't stop thinking about us. I won't forget a single thing, from drunken nights to Sunday mornings, and how you smile at me. Wish you'd stay, stay here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stay, stay here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. Tore var med på en liten tur. Det er sånn da. Sånn sist i oktober. Og frosten har kommet. Så nå begynner det å bli tæla. I hvert fall løft i bakka. Jeg må få ned, for det er steinet og bratt her. Det er altså så godt å ut og gå når det er slik som det er nå. Og i dag er det klart og fint høstvær. Så da var det fint å gjøre seg en tur ut. Der er kamera, kanskje. Ja. Nå har jeg kommet. Ja, jeg er ikke der enda, men jeg er snart på Fjordingsmoen. Hva heter det her? Nå kommer jeg snart ned på Rattevegen. Så. Det er så mye fine stige oppi her. Det er bratt. Men det er fint å komme og se ut i skogen. Så, der er synedukte da. Så. Det har vært mye strikking i oktober. Det har gått mye i rosa. Så. Langt fra alt er forlukt. Ja, men det er mye som er påbegynt. Så er det, ja. Ikke alt vart helt like jeg har tenkt at det skulle bli. Men det er noe slik. Jeg hit bruker skolen å gå om høsten eller på sommeren. Før i sommerferien. Og da har de diverse prosjekter, så her ser du at de må lage seg en liten start på en gapahuk. Svinga rundt med dere. Ja, jeg har ikke så mye mer, og jeg er så artig varm da, vet du, opp gjennom bakken her.
Men nå har det vært nedover her mat. Ja, før jeg går hjem, så tenkte jeg skulle vise dere litt nede her. Det her, hvis dere hører suset, så har det en ugga. Det er en elv som renner ned fra Gjettfjellet. Og nede her så er det borte bygd en vapahuk. Som alle kan benytte. Og med den gapahuken så er det en badeplass. Og da er det like Nugge Badeforening, eller hva de heter for noe, som driver og tar bad både sommer og vinter. Her er Nuggeberget. Nå er det rått mye vatten i forhold til hva det bruker å være om høsten. Så. Her er klippen som kan duppe seg ned, da. Der fann ni hele kroppen. Hvis den er hugget til ri. Og så er det en nok så god kant her, så den skal ikke være redd for å reise med elve. Når den har badet, da, så kan den gå hit og skifte, og gjøre seg opp et bål, og kose seg. Få med seg mat, og så går det an å skrive seg inn i en bok her, da. Så jeg skriver på datoen etterpå. Fin plass. Da har vi vært ute og ruslet en tur. Så da kan vi vel komme i gang med det det egentlig skal dreies om dette her. ja. Og så er det nå i oktober fortsatt, da. Det er siste oktober i dag, 31. Det er den måneden der vi markerer Rosa Sløyfe. Som da er aksjon for å støtte kampen mot brystkreft. Jeg var nok kanskje litt otydelig på det forrige gangen, hvorfor jeg strikket så mye rosa, eller skulle strikke rosa. Og frøken K i
Frøken K podcast. Hun kjører en kjører i oktober rosa samstrikk som heter rosa samstrikk. Og det har hun gjort nå i 4 år, tror jeg. Der oss ihop strikka samtidig som å samle inn skjelling åt rosa sløyfe. Så det hun som har den innsamlingen. Skal se om jeg greier å få lagt en link under episoden her, der du da kan gå inn og støtte fram til den 2. november, er det vel, og kjøre denne her aksjonen. Du trenger ikke strikke for å støtte. Du kan gi skjelling selv om du ikke har strikket noe som helst rosa. Og det er selvsagt det viktigste at vi støtter opp en aksjon. Da. De som er med strikka har anledning til å legge det inn i en samstrikk inne på Ravelry. Se frøken K. Der du legger inn alt du har strikka som det kan være litt grann rosa til, eller som er helt rosa. Og så er du med i trekning til mange fine premier. Og har du ikke sett eller hørt noe om dette her før, så kan du gå inn på Frøken K podcast og sjekke ut de siste episoden henne, og der er jo det linket innsamlingsaksjon. Så må jeg bare oppfordre alle til å kjenne etter. Det er alltid viktig. Det er oss selv som kjenner kroppen vår og kan oppdage om det har skjedd noen forandringer. Så, ja. Ja, så da har det vært litt rosa strikk da. Og rosa, det er noe rådig fin farge der. Jeg har ikke en bruk rosa i. Jeg har ikke så mye rosa, kanskje, som jeg bruker, men jeg har absolutt ikke noe imot å bruke rosa. Så man kan strikke både til seg selv og til andre. Før podcasten så var jeg litt i stuss på hva jeg skulle strikke til dette her rosa forgarnet. Det her, og som dere ser så har jeg ikke begynt enda med det, men jeg fikk mye gode forslag i kommentaren, og må jo takke for alle kommentarer på førre podcast. Støtt like trivelig der. Så jeg tenkte jeg skulle gå gjennom de forslagene som jeg fikk, pluss at jeg har gått gjennom mitt oppskriftsbibliotek. Da tenkte jeg kunne dele med dere, ja, og det vil si at da har jeg gått gjennom bare det jeg har på Ravelry. Jeg har jo mye strikkebøk, men de har jeg ikke vært å titte til. Det er kanskje litt dumt. For det her er jo det antagelig mye gode forslag til hva jeg kan strikke til denne her, da. Ja. Men først så skal jeg ta oss og fortelle hva jeg har på meg. Og da dette her sjalet her, det var en samstrikk jeg var med på. Det var jo herregud. Anette K. strikker. Ja.
Anette K. strikker, hun hadde en samstrikk som heter Seks sjal i, var det 22 eller? Var det 23 kanskje? Der blant annet dette sjalet var med. Nå kommer jeg selvsagt til hva det heter da, og ikke designeren her, men jeg har i hvert fall strikket det. Jeg setter det opp på skjermen. Det er meg som et nesten skjerf. Og nå hadde lige skuffet, så, jo, så det er litt skrukket, men jeg vet ikke om dere kan se mønstret. Det skal være et mønster her, men det blir litt annet borte fordi jeg har brukt et nok så like, variert gåm. Dette her er Winter Glow fra Hobby. Tror det er det det heter. Ihop med en mohair. En gul og en ljusblå. Så disse her, ja, du begynner den i hendene din da, og så strikker du, og så kommer du opp midten, og da strikker du dette mønstret, og så strikker du ut på andre siden med den andre fargen. Og så velger du å ha på frynsa. Så, ja. Jeg tror at det er litt godt skjerfsjal å slenge på seg. Jeg har ikke så mange slike, så da kunne jeg egentlig tenkt meg haft flere etter. Som ikke er så alt for store. Ja, og det jeg har om det da, det er en Vilfreda. Wenche Roald Design. Strikket i det er gående som en stumstolenstrikk selde til å logge for innsamlingsaksjon åt gullfløyfe som strikk i fjor. Og ihop med en kidsilk. Fra garnbørsen, tror jeg det var. Så den her, dette gående fra stolen stryk, det er litt glitter til det. Men det kommer vel ikke helt fram nå, tror jeg. Det er litt like døft jose i dag. Jeg håper at det skulle bli ganske bra i og med at det kom sjog. Men det er så tett skylag, og det er ventet en del nedbør i dag. Men den ventet på seg, altså det var noe kommisjon, men det har ikke kommet så mye nedbør som det er spådd. Så jeg er spent på om det kommer som sjog eller som regn da. Ja. Så det er det jeg har på med. Da tror jeg at jeg forteller litt om hva jeg følger med. Og så tar jeg pågående, og så tar jeg og går gjennom de forslagene som har kommet i forhold til foregående da, til slutt i dag. Så det blir nok en lengre episode enn det det var sist. Så da vet dere det. Ja. Da er jeg ferdig med disse her. Tova Våtte. Strikket i like, cirka damestørrelse da. Plutselig gått med i hvert fall. Jeg har ikke brukt noen oppskrift, jeg har bare ja.
strikket etter, ja, litt grann etter erfaring og litt grann etter, brukt noen mål etter noen andre oppskrifter og sydde litt grann ihop til min egen variant da. Så det jeg har gjort er at jeg har strikket mansjetten i Smart fra Sandnes, en rest. Og så er våten strikket i, skal vi se nå, i Rauma Vams, farge 001, og Gjesdal Multidots. Som gjør at det blir denne tweed-effekten da. Så det sa jeg ble rått tilfreds med. Det eneste er at de ble litt misfarget i vask. Fordi at jeg vasket dem ihop med et annet prosjekt som jeg skulle tøvast. Og i det prosjektet så var det en del mer, flere farger. Som da har farget over spesielt på det smartgående. Men jeg tykker jo at vannsgående har 10 farger. Og det er ikke tviden. For det at jeg har vasket et annet prosjekt med tvid. Ja, forresten, det kan jeg ikke si, for det var rosa da, så det kan faktisk hende. Men jeg tror ikke det er det. Jeg tror det er det andre prosjektet som har farget opp på disse. Ja. Ja. Hva mer skal jeg si om det da? Nå har jeg ikke vågget disse, så jeg vet ikke hvor mye jeg har brukt. Men det går. Går det kanskje 1,5 nysta da, at våten og dette her er nå, ja, hva skal jeg si da, 15-20 gram, men nei, ikke det her. Ja, så et par julegave, eller et par julegave, en julegave for dere. I rosa. Det var det. Da kan jeg ta det prosjektet som misfarget det så vått den da. Og det er disse her, og de er ikke turrene da, for de er så tjukke. Dette her er lubber. Designet til Sisu Knitwear. Disse her skal brukes inn i vintersko. Det er jo Helene, dotteren min, som kjører med hun, som skal ha dem. For hun trenger noe som isolerer godt inn i skoen. Så da finner jeg ut at jeg skulle strikke et par slike. Oppskriften har jeg fått som primi, så Frøken K i Frøken K-podcast. Ja, Kristin, ja. Men jeg kommer ikke ihåg i hvilken forbindelse fikk den primien. Om det var trekt på kommentaret, eller om det faktisk var rosa som strikken i fjor. Eller hva det var. Det kommer faktisk ikke i hodet. Det kan være en annen som strikker. Jeg har i hvert fall fått mønstret så ho. Der jeg fikk velge med et eget mønster. Så jeg velger dette her. Ja. Det er da strikket i Vams fra Rauma og Fritidsgarn fra Sandnes. Jeg brukte opp restet som jeg hadde liggende. Så det var noe utrolig bra å få brukt opp slike halve nysta som ligger att fra andre prosjekt. Det du gjør her da, det er at du startet med hælen og strikket den. Så
strikket du foten. Du kastet på masken da, og så strikket du foten ned av tået. Og så feller du, og så avslutter du med en three needle bind off, egentlig, men jeg brukte Kitchener stitch her. Så plukket du opp masken der du har lagt opp masken, og så strikket du opp leggen da, så langt du vil ha den. Samtidig som du øker ut slik jevnt oppover, for å få litt bredde på toppen da. Ja. Og da ble de slike. Og jeg er litt halvveks til press. Altså, nå har jeg fyrt oppskriftet da, nok så til punkt og prikke, og til en damestørrelse, eller størrelse 38 da. Det som er problemet her er at foten er alt for stor i forhold til resten. Den er ikke for lang, den er nok akkurat passelig lang, men den er for vid. Så jeg skulle nok gått ned på masken. Omkrins da. En annen ting er at det ble et stramt parti akkurat over her, der foten går over til legg, over ristet. Her, der som jeg måtte legge opp masken og så plukke opp etterpå, der ble det ikke nok elastisitet, så det skulle jeg gjort på en annen måte. Jeg skulle ha strikket opp masken i stedet for å bruke. Jeg drog opp masken fra det jeg hadde, i stedet for å legge til tråd og så strikke opp masken. Hvis dere skjønner hva jeg mener. Og derfor så ble det rett stramt akkurat over her, og det er egentlig en dum plass at det skal strete, for det er der du har en del bevegelse i foten da. Men lel så er den såpass vid da, at jeg vil tro at det vil ikke stramme noe særlig der. Se Helene som skal ha den. Men jeg lurer litt på hva jeg skal... Jeg skal ha tøft denne neste delen her. Så da jeg lurer på en ting jeg har tenkt, er om jeg bløter bredd dette her, nederste. Og så kaster han i tørketrommelen og håper på at det er bare dette som tøver seg mer. Det er vel risky sport. Så kan jeg gjøre for hånd, men jeg tror det begynner allerede å bli såpass fast stoff, at jeg vet ikke hvor mye jeg greier å tøve det ihop for hånd da. Heller at jeg tøver alt sammen enda mer, og så at jeg blokker dette her ut rådde godt etterpå, oppover leggen. For her, det er litt rann å gå på her da, faktisk. Så, altså skulle jeg gjort den om at så hadde jeg nok kanskje strikket foten mer som en vanlig, altså til utgangspunkt i en vanlig sokkeoppskrift da. For jeg tykte jo at det ble felt for lite masko ut i tuppen her. Fyre avmasking. Jeg håper dere ser hva jeg driver med nå. Jeg driver litt randene på bordet, og det er ikke sikkert dere ser. Da er det en katt som skrik, og den vil sikkert inn, så da skal jeg gå og slippe inn den. Ja, ikke så glad for at det kommer sjokk, tror jeg. Og synt inn. Ja. Ja, nei da. Så
Det er litt ekstra harmelig at det ikke blir helt slik en har tenkt når det er et prosjekt du skal tøve, for at det er ikke råd til å duppe at. Så da må man bare prøve å få gjort det beste ut av det. Da. Men fargerik og fine. Jeg prøvde å få til så det skulle bli like. Og det tror jeg har fått det ganske bra. Så det var Lubber. Jeg vet ikke om jeg sa designer, men det er Sisu Knitwear. Strikka på pinne 5. Og tøft. Yes, så har jeg strikket et par labbe. Disse strikket jeg i størrelse 38. De er... Vise dem først, kanskje. De er strikket i fjol. Sokkegarn fra Hillesvåg. I rosa. Tror ikke jeg har fargekoder her. Nei. Jeg har strikket dem på 3 mm. Startet fra Ogote. Jeg har ikke brukt oppskrift. Så jeg la opp et antall maskoder, og så strikket jeg forsterket her. Og så når jeg hadde strikket folk den ene labben så, og prøvde den på meg, så var den for vid ned her. Så da rekte jeg opp at her en begynte å felle til masken etter her. Og da felte jeg inn ribben, slik at det er bare en rangmaske i kort av denne ribben da. For her oppe er det to rett to rang, og her nede er det to rett en rang. Nei, tuller jeg nå? Nei, jeg rekte opp til hit. Her er jeg folk med felle. Og så felte jeg de rangmasken som var for mye, og så strikket jeg ned til tå. Ja. Jeg har nå kjøpt meg så fine sokkeblokker også, men jeg har ikke råd til å bruke dem sakte. Nei. Men altså, et par labbe som jeg har gjort på frihånd. Der. Ja. Så de er farlige. Og så har jeg strikket i hovedet. En Gautegud rødt og grav, henne har vært litt i medias blest her nå en tid. Så jeg ble litt inspirert til det. Jeg har ikke sett på 71 grader nord. Jeg har bare sett det som har kommet fram i media. Om at Gaute har vært litt ofølsom. Og kanskje vært litt frekk. Og, ja. Men så han har fått litt halv medfart da. Men den Gaute gjorde da, han skrev en sang. Og det tykte jeg var litt løle da. At i stedet for å kanskje gå i forsvar,
så var det att skriva en sång och göra två lite grann broddent och hela upplägget då. Så där. Ja, det inspirerade mig till stricka huvud. Och där sången också och den sången är lite grann skummel för att den satt sig så fast. Men jag lagde kvilepulshuvud. Och det kan nog vara en trönge. Och bli påminnet att kvilepuls är bra. Så den här har jag strikkat i finull i raste. Jag har det så galet då? För mig. Ja. Lika ikke sjogen. Nei, hva jeg skulle si? Ja. Jeg har altså variert både fargen. Skal du komme her nå? Da fanger jeg litt det da. Så. Nei, det skulle du ikke. Nei, men du kan ikke drive på bordet. Skal du gå ned? Ja. Skulle du lel? Når hen kommer inn at de da går ned, eller altså når de har vært ute da, og særlig hvis det har regnet eller at det er sol da, den ble ut i pelsen. Og da skal den helst på fanget, når jeg sitter og strikker. Der har jeg, da har jeg fått den opp på en skammel. Og da skal den opp på fanget og så få turka seg. Så det er antagelig den lurer på nå da, hvorfor ikke jeg sitter og strikker. Ja. Hår i munnen da. Ja da. Ja då. Så prövar jag lite det, vet du. Jag driver och tänker att jag ska slå upp bunden på nytt, men jag kan inte göra det. Så då får det bara tåla att det blir lite rör in i mellan. Och stricka i finull och jag har gjort färgskift i bakgrunn, og så har jeg skiftet farge på tekst opp igjennom. Startet med å legge opp denne her innbretten da, for at jeg var tjog at jeg har opprett på hovedet, for jeg ville ha tekstet helt ned åtkanten. Så derfor så var det å lage en solid opprett, slik at hun isolerer bare over øren da. Så da jeg strikket den i grå, og så startet jeg å strikke i blått et stykke fyr i bretten. Og brettekanten har jeg som jeg bruker å gjøre, strikket i rangmasko, for at da bretter den seg her og til det naturlige. Og så har jeg bare maska helst sydd fast denne her etterpå, til slutt. Ja, og hvis dere ser da, så er det skal stå kvilepuls rundt, rundt og rundt og rundt hele turen. Trømme meg oppå her, på toppen her, står det kvilepulsen. Det har vært litt lett å se, for det er en farge som ikke stakk seg så ut. Men det står kvilepuls der også. Og så logger jeg en dusk, som jeg tykte passet. Hugget mitt, det er at jeg travler og strikker noe som helst. Jeg får meg som ingenting til å sitte og slikke eller på øren. Og denne her, hun går akkurat ned til øren, men
og sklir bare opp, og da gjør mye av de hovedene jeg prøver å bruke. De sklir bare opp, og det er ikke flott. Jeg har jo ikke stort hugge, men jeg vet ikke. Jeg tror det er at det kanskje er så av... Nei, jeg vet ikke. At det er så avrundet, at det har liksom ikke noe så... Ja. Det blir som å trå huta på en bølle, da, så vil hun bare skli opp. Det er rundt. Så jeg vet ikke om det er det som gjør det. Jeg tenkte kanskje jeg skulle prøve å strikke ei til. Par ved henne. Men at jeg skal strikke på en bolk til med tekst. Så hun blir litt lenger før hun begynner å felle. For at da vil hun kanskje sitte mer rolig over der hun skal sitte. Ut at det er noe som trekker hun opp da. Men hun går over ørene altså. Ikke så godt jeg håper på meg, for at jeg har hestehalet, og da blir ikke litt skal heller. Så kvilepulshuvet. Og jeg lurer på om jeg skal logge oppskrift, da. Og da behøver det jo ikke være kvilepuls som er tekstet. Så jeg lurer på det, for at jeg tykte det var så effektet så godt det med fellingen. I forhold til tekst jeg også da. Så det var noe helt snodikt. Så tekstet går opp på alle linjen. Ja. Så dette var et rådde løleprosjekt. Sette meg ned og skrev bokstaven ned på et rutark da, så jeg hadde det klart. Og så drev og funderte hva jeg skulle gjøre det med bakgrunnsfargen. Så fant jeg ut at jeg måtte bytte farge på bakgrunnen midt på bokstaven for at det ikke skulle bli... Nei, for å få en mer... helhet i hovedet da, kanskje, når det skulle være så mye fargeskift. Ja. Ja. Så det var den. Det var fire folgeprosjekt da, for 14 logo. Og så har jeg jo begynt på en del ting da. Nå skal jeg bare sjekke seg ikke. Ikke glemme noe her. Ja, nei. Det var det. Da kan vi gå over på pågående. Da spørs det hva vi skal begynne med. Det som ligger øst i haugen, kanskje. Det er den som heter Bali Field Sleepover. Det er denne her, som jeg skulle prate om at jeg skulle begynne på sist. Nei, jeg hadde begynt. Jeg hadde jo lagt opp og begynt på rangborden. Så her er den. Det er litt dårlig. Jeg håper at du ser... Hvor lyst dette her blir. Jeg har strikket i dette her er Huldra kamgarn fra Hillesvåg. Det er 400 meter per 100 gram uten noen nylonforsterking. Og så er det finull fra Rauma. Denne her heter Rosa, og denne her heter 479.
Og denne her er vel 170 og noe per 50 gram, eller? Og det strikkefastheten er ikke helt borte vekk. Min strikkefasthet er 17 masker på 10 cm og 24 rader oppover. Eller omganger da. I oppskriften så skal strikke, det står at strikkefastheten skal være 15 masker på 10 cm og 26 omganger oppover på 10. Jeg strikker størrelse extra large. Og da jeg har funnet ut av min strikkefasthet, så vil extra large si 133 cm. Og dette her begynte ikke jeg å rekne på før jeg var kommet så langt som jeg er nå. Og 133 cm på en slik vest. Jeg kan legge opp bildet så dere ser kanten, skal se hele kanten ser ut på modellen, eller den som er ja, på prosjektet. For det første så er den ganske stutt. Går vel opp et eller ned et veke. Og så har den ikke noe positiv vis. Nei, jeg har vel heller negativ bevegelsesvidde da, slik at den er litt trångere enn det du er selv i omkrets. Ja, så da skjønner dere sikkert da at jeg er litt i tvil om hva jeg skal gjøre nå, for at den blir fryktelig stor. Og jeg er redd. En blir ikke slik som jeg har tenkt at den skal bli. Stoffet minner meg litt om slike her i helvaska bomullsgensere. og det er så synd, for det er to gående her, de er da også. Det finnes ikke bare gåen da, egentlig. Og dette vil nok gå seg til mye når den får vasket det. Jeg er nødt til å prøve å eie prosjektet, for at jeg greier ikke helt å se for meg at det blir fint i dette her. Men uansett så jeg tenkte jeg skal rekke opp at jeg er ikke hoget til å slappe det helt, jeg er hoget til å ha det også. Men jeg er hoget til at den skal ligne mer på den som er på bildet da, og ikke bli en like, voldsomt like oversized for stor på norsk. Vest som henger og slenger nesten. Litt formløs, så jeg har hatt at den skal ha litt fasong da. Så du kan nå se hvis det tråler, da får det rulle seg ned, men ja. Ja. Men mønstret er kjempefint, og så litt like avhengighetsskapende. Det er litt trælsomt, det er det. For du skal strikke så her pluppen her. Så ja, det er et gratis mønster, så det er ikke noe hemmelighet kan dette her er konstruert. Men du har en diagramme da. Hva heter det?
I dag altså. I dag at jeg jo. Ja. Ord vil ikke støtt komme, så greier jeg ikke helt å forklare. Men jeg liker mønstret. Og du kjenner, den kommer fort inn i det. Det er jo en, du repeterer fem omganger. Og da lærer en seg fort. Og så det som jeg så tenkte deg da, når jeg begynte at ja, jeg skal ha mønster på ryggen. Men da jeg streva meg gjennom hele her da, det kom mot ryggen, så tenkte jeg, nei, så godt med glatt strikk på ryggen da. Da går det fort, og så går det litt senere på fremsiden. Nei, så jeg likte det godt mønstret. Og jeg tror det kan bli en fin vest. Hvis det fant det liksom jeg har tenkt. Så mest sannsynlig så blir den rekt opp. Og så stryker jeg en mindre størrelse. Men jeg skjønner ikke hva lyst at extra large skal bli 133 cm i overvidde. Når jeg til og med har en trangere strikkefasthet da, eller det som står i mønstret. Det skjønner jeg ikke helt. Men dere får ta litt forbilde om at jeg har, kanskje det er 2XL jeg har strikket. Nei, men jeg tror ikke det. Ja, jeg har strikket på pinne 5 i hvert fall. Og mønstret er da Jojo Knitwear. Ligger gratis på Hobby. Det er mønstret. Og de har også en cardigan i samme mønster som er rett og fin. Så det var den. Så begynte jeg opp en annen vest, som jeg pratet om sist. Den heter Blaum. Burdock Tank. Som er designet av Florence Sperling. Den skulle jeg strikke hjelp og todrås. Så det er plantefarget gående i farger i sommer, og en blåfarge som heter 74N33, som er ved Gjerbo Totros. Og da bestemte jeg meg for disse fargen her, og den blå. Ser du det da, ja. Oppe. Ja. Og da skal dere få se. Ja, nå får jeg strikket litt grann da. Men her er jeg ikke helt overbevist om at denne her kommer til å bli. Men, sy den fram først. Klik. Denne her er da strikket på pinne 3,5 på brottet, eller på rangborden. Brottene på her, kanskje. Og så er det pinne 4 på dette her. Strikkefastheten på, som står i mønstret, det er 21 masker på 10 cm.
og 35 masko i høgden på 10 cm. Strikkefasthet mi 20, altså i oppskriften var det 21, og jeg har 20 på 10 cm, og så har jeg 26 på høgde, imot 35 som står i oppskriften. Ja. Jeg får da altså omgrinsen blir 120 cm da. Eller altså ja. Jo, 120 cm. Noe som er kanskje greit. Ja, i forhold til min størrelse. Så vil den, da vil den bli omtrent ja, får litt rann positiv bevegelsesvidde til den her. Er det deg vil ha? Ikke helt sikker på det. Og så får jeg et helt annet uttrykk eller det som er på bildet, eller det som er på bildet, ja. Ta den modellen som er i mønstret. Men jeg er ikke helt borte vekk for at den er, at det skal fortsette, men litt rann osikker er jeg. Og en annen ting jeg er osikker på, det er fargen. For at jeg liker at det er godt, det sa gule her. Men blir det litt grann sirkus med denne røde og denne her rosa? I midten burde det vært en farge som går i en nyanse til denne fargen her i stedet. Jeg har en som er mye ljusere enn denne, som jeg har tenkt kanskje hadde vært bedre. Og hvis det er det som gjør at det skal gå opp, så du trenger bare å rekke ned hit, og så forandre denne. Kanskje en prøvelapp hadde vært smart. Vel? Ja, en prøvelapp der du har prøvd ut fargen først, Anneline. Men så, egentlig så gir den en liten piff av, og så har jeg tenkt at det er enklere å finne farger som kan passe til vesten når du har flere farger i stoffet. Kan jeg nå tenke da, men det behøver ikke være i sannhet. I det hele tatt. Ja, nei, men skal vi se, sa jeg hva dette her var? Jo, det gjorde det. Så litt rann i tenkeboksen på den. Lurer på om jeg skal rekke den opp, altså. Og så strikken. Enten strikken i et helt onagon. For at det blir litt rann glest, som de sier i Sverige. Det blir litt sånn, jeg vet ikke om dere ser, men det blir litt sånn like gjennomsiktig da. Så det er jo ikke, men det som er rart er at det er samme løpemeteren på Jerbo Totros som det som er brukt i mønstret, men den er mer. Det som er brukt i mønster er nok mer, det er nok mer luftig gående. Slik at det fyller mer ut da.
Og da kan det hende at dette gjør jeg når en får vaske det da, selvsagt. Men jeg strikker fast det, det blir jo ikke rett også. Så det er nok et eller annet. Det jeg jo kan gjøre er å strikke samme størrelsen, men gå ned på pinnet. Det er nok kanskje det som er veldig lurt hvis du skal bruke tagone her. Du vet den der trøya som er strikket i bare plantefarger, den her luseloppa mi. Og strikket på pinne 3, tror jeg. Eller det er 3,5. Og den er like rå til godt stoffet på. Og dette her er pinne 4. Så. Ja. What to do? Jeg var så inspirert da, vet du. Jeg stod at jeg bare slengde på pinnen alt mulig rart, og så er det ikke alt som blir helt like enn jeg tenkte. Men det går bra. Ja. Så har jeg begynt på noe som ikke pratet om sist. Det er dette her. Det er strikket i dette her Drops Air i farge nummer 8. En litt fin rosa melering. Og så er det mitt eget garn som jeg selv har spunnet. Og det ser slik ut. Dette her har jeg spunnet et fiber som er venn på en samstriksjå og Nina i den glade tråd og Therese i garn og ullprat med Therese. Jeg venn 100 gram med fiber, tror jeg det var. Og det spenner jeg opp, så det ble 332 meter. Cirka da. Etter mine mål. Og da begynte jeg å strikke på Pressed for Lover Cowl. Så da startet jeg en end inn. Dette her er da et design som er laget av Amy Christophers i Savory Knittings. Hun har flere design med samme mosaikkstrikken, der disse blommene går at. Jeg har mønstre på både denne her og på genseren. Og huva. Har jeg jo. Ja. Det er altså mosaikkstrikk. Så du strikker med en farge om gangen. Og så slipper du til de maskene som ikke skal strikkes i den farga. Ja. For å få dette her, denne strukturen her da.
Og baksiden, jeg kan vise deg baksiden også. Blir ikke så gale den her, ser du. Men den ser at det er baksiden. Oi. Jeg har akkurat begynt på andre nista med drop zero. Og det vil si at jeg har altså strikket en meter cirka. For at når jeg kom hit her som jeg har begynt med... Ja, her som jeg sluttet med så tett med blomme da. Var det ikke det da? Jo, her ser dere at jeg har bytt nista. Så her, fra her og ned hit da. Det er et nysta med drop zero. Så nå er det litt over en meter langt, og det skal bli en og en halv meter cirka, for at det skal være et som du en rund kaul da, som du tar rundt hørsen to ganger. Så du blir på en måte slik her da. Jeg låter tilfreds med hvordan dette har vært. Kjempefin måte å få brukt dette her skoene som jeg har spunnet. For når jeg strikker til det nå, altså jeg er jo ikke god på spinning. Jeg har ikke spunnet nok til at jeg kan være rått flink til det. Men jeg prøver noe mitt beste, og så når du, dette fibereffekt, det var sett jo opp til flere forskjellige fiber. Det er både silike og flere slags ull og fargo i sommerfibre. Derfor så, spinningen er ganske ojemn. Det går fra syltunt til, ja... Litt tjukt, kanskje. Ikke så mye tjukere eller det etter noen stand, tror jeg. Men tvinninget er jo rått ojem. Så summestand er det rått hardt. Og summestand er det rått løst. Så... Ja... Men i et slik prosjekt så er det faktisk bare fint da, at det varierer litt. For da får du denne variasjonen fram i blommen. Samtidig som at dette her er med å gjøre sjal, eller ja, hva skal jeg kalle det, rått mjukt da. Så da har det ikke noe å si om det er litt hardt spunnet, eller hardt tvinnet summestand og løsere anstand. Så dette tykte jeg var resultatet blir rått bra. Og så, jeg vet ikke helt om jeg skal si at jeg koser meg med strikkinget. For at det flyter ikke. Og da er denne her, jeg får ikke ferdig til å flyte. Men jeg skulda det egentlig på sneisene mine. For jeg bruker en rundpinne, og det er pinne 5, tror jeg. Eller det er 4. Ikke skrive det da. Nei, det har jeg ikke skrivet. Jeg tror det er 5. 4,5 eller 5. De er litt runde i tuppen, disse her. Så de... Når jeg skal strikke... Jeg har litt problemer med å strikke rillestrikk. Fordi at... Jeg tykker ikke støttet er så sent, og så strikker jeg rettmasko i rangmasko. Det er mye lettere å strikke rang på rang. Rangmaske i rangmaske. Når jeg skal strikke rettmaske i rangmaske, så bruker jeg støttet litt tid med å få med meg masker. Og det hjelper
blir ikke mer like spist opp da. Så, altså jeg har kjøpt med sneset like opp igjennom, og like i starten så var jeg jo ikke særlig bevisst på hva slags sneset jeg hadde. Det var masse, ja, og nesten så snesen fulgte med prosjektet, ikke sant? Når du kjøpte det gående til et prosjekt, så kjøpte du det sneset også. Så, og jeg har heller vært like kjempenøye med hva det sneset jeg bruker. Jeg bruker det jeg har. Og summe ganger kan jeg være så lat at jeg ikke orker å finne andre heller, når jeg finner ut at det ikke fungerer optimalt da. Og så kan det være at jeg ikke har da, i den størrelsen. Jeg har et like Shiagu-set. Like med utskiftbare. Men de er stort sett i bruk da, på et eller annet. Så derfor så, ja, må bruke den her, og derfor så går det litt sent, og da jeg merker at jeg driver å finne på andre ting å gjøre da, når jeg sitter og strikker på dette her. Men jeg har tenkt, jeg er nødt til å prøve å få det forlagt, så jeg får lagt det inn i den samstrikken han har Nina og Therese da. Som ligger inne på, jeg tror det er på siden av Therese at du legger inn prosjektet, altså da legger du inn først bildet til fibre, og så legger du inn gående når du har spunnet det, og så legger du inn prosjektet når du har strikket det, og det skal ligge i samme tråden inne på Ravelry. Da. Og da er du med i trekning til premie. Så det er, jeg kunne tenkt meg å få det forlagt. Og det er, jeg vet ikke om de fristene, jeg lurer på om det er 1. desember. Men da kan jeg også sjekke og så legge inn her. Så det er den. Men det blir kjempefint, og jeg hugger på i flere farger. Altså at dette gående her, så kunne det vært mange slags farger. Jeg kunne vært cerise, jeg kunne vært mørkblå, jeg kunne vært joseblå og burgunder. Alt det hadde jo passet dette her. Men nå ble det dette da, og det ble, tykte det ble bra. Så det var den. Og så er det det siste strikkeprosjektet jeg skal vise dere. I dag, eller ja, før jeg går over på andre ting, og da er jeg kjøpte oppskrifter på håpskjerfet, som er designet til å hette strikk, Elisabeth Gigernes. Hun designet håpskjerf, som der hun da selger skjerfet, men inntekten går åt rosa sløyfe som strikk. Så jeg kjøpte mønstret, og så kjøpte jeg gåen. Og der kan jeg legge opp bildet her. Og da velger jeg dette her hettestrikk BFL Silky Sport. Og det er 300 meter på 100 gram. Så det er litt tjukkere eller et vanlig fingering gåen. For jeg var ikke hugget til å bruke fluff da. Jeg var hugget til å bare bruke en tråd. Så i det gående da, så er det 20% silke. Og så er det Blueface Leicester. Ja. Og så begynte strikket. Og der ser dere, det har gått ganske bra da. Det gikk bra helt til hit, og da
slutt på tråden. Jeg vog nysta og delte, slik at jeg skulle ha to like. Og så strikket jeg. Jeg gjorde en liten forandring da, for at jeg visste at jeg hadde litt færre meter, eller det som er beregnet på det sjalet i oppskriftet. Så jeg droppet en slik flatterapport. Og så beregnet jeg hvor midten var, og så begynte jeg å felle. Og så mangler jeg, ja, såpass. Så det jeg kommer til å gjøre, jeg kommer til å rekke opp til midten, og litt over midten, og så felle det to en gang til. Dette skal bli en gave, julgave. Så jeg har gode stunder da. Jeg var bare sånn at jeg hadde forlokt til denne samstrikken, men jeg blir ikke forlokt. Men jeg kommer til å legge det inn lel. Så, ja. Men denne fargen her heter Heksehyl. Og den er utrolig fin altså. Og det er så, jevnt. Jevne sjattering og gjennom hele haspet. Og kjempe løl og strikke. Og dette er litt glatt gående da, som er litt randlik, ikke alle sneser som passer, men her har jeg da, her bruker jeg shiagu. Med gode spisse på, som gjør at det er lett å få med seg tråden. Og så er det strikket på pinne 5, tror jeg. Ja, pinne 5. Så det er det. Men jeg kjøpte ikke bare heksehyl. Jeg kjøpte to farger til. Dette her er en vinterhimmel, og denne her heter Skyfritt. Så jeg lagt opp på to sjal til, for jeg ser for meg de som skal ha disse sjalene her, eller skjerfet da. Så jeg har vært ut farge i forhold til hvem som skal ha dem. Så da har jeg lagt opp to. Skjerf til. Som jeg da strikket samtidig. Og det går ganske greit. Altså. Hvis det bare selv det sto haspen godt, slik at jeg vet hvor til vei jeg skal svinge prosjektet hver gang, så ikke tråden klosser seg. Og så har jeg haft på en strikk, eller to strikker utenpå, så ikke de skal for og fra en annen, for dette er silke som sagt, og det er så glatt at det er snøkt at det kan bare rase eller losne da. Da blir det tre håpsjal. Nei, håpsjerf. Så fargen der. Jeg får se om jeg fortsetter å strikke to samtidig. Jeg var unge til å prøve det, for å se om det fungerte. Og det gjør det, men jeg tror ikke det er raskere. Men det som er fordelen er at når jeg farger, så jeg farger med både to. Så slipper jeg å begynne på enda ett. Så, ja. Yes.
brukte litt tid på å komme meg inn i oppskriften, men nå sitter hun slik at nå behøver vi ikke å se i diagrammet. Så da går alt så mye enklere. Meget bedre. Ja. Da tror jeg har synt dere da som jeg skulle. Ja, den her November Jacket på Petit Knit. Den har ikke her. Jeg behøver ikke finne noe heller, for det er ikke så mye annerledes fra sist. Men det som var at jeg måtte rekke opp at, eller jeg strikket videre, men så måtte jeg rekke opp at fordi at det syntes så vel der jeg hadde stoppet og ikke strikket på noe god og god. Der ble det en rådelig tydelig kant, pluss at det var noe feil i økingen på ene siden. Så da finner jeg ut at nei, nå rekker jeg opp at før jeg kommer for langt. Og så har jeg rekt opp at jeg strykket falloktet av rygg, den trikanten som er det første du strykket da, til ryggen. Og nå skulle jeg begynne å plukke opp masko. Og da jeg skulle sette meg og gjøre det, så passet det ikke så bra å sitte meg lik. For at jeg måtte inn og se på en video for hvordan den plukket opp. Så det fikk jeg ikke gjort, og da ble det lagt bort. Men den skal jeg ta vart, for den stod jeg på å få falog. Og strikke videre på er vi ikke minst. Du vet, jeg fikk oppskriften nesten som en Lego-bygging. Når du følger til punkt og prikke meg sånn, så er det, ja. Det går opp da, og det er at det er løle. Bikvalik. Så det var strikkingen. Det får bare ligge litt rotet her. Så har jeg sydd litt. Det er Halloween i dag. Dotteren min var på et slags stevne da, før helgen. Der det inngikk i stevnet at du kunne stille meg kostyme da. Og så være med i trekning til premie. Og Elinor, hun vil det være, ja, nå vet jeg ikke egentlig hva hun var, men hesten skulle være et benrangel. Og så skulle hun være litt like mystisk da, så hun skulle ha svart kappe med hette. Så litt like, så for seg like, foræderkappe, hvis du ikke har sett på foræderne på TV2. Så så går man litt forskjellig, og så er det litt mystisk da. The Knight Rider eller noe, jeg vet ikke. Men, da jeg gjorde det, jeg kjøpte flispledd på Nille, for der hadde de 2-100 og ja, 149 eller noe. Det var den i hvert fall. Så jeg kjøpte tre svarte da. Og nå går jeg utrolig stor kappe, og jeg fikk ikke synt å gå her da, vet du. Men da vil jeg si at jeg da sydde opp to på langsida. Og så sydde på kappen, nei, heta oppå der. Så jeg kan syne dere hetta. Og det som er da, at når de rir, så må de ha hjelm. Og den hetta måtte da være beregnet på å kunne ha hjelmen om det. Så den hetta måtte jo bli stor. Så hun er jo stor. Skal vi se. Hvis det... Uff. Der. Jeg var halve. Og så er det like... Ja, hvordan skal jeg la det da?
snip på heta. Går ned der. Og så sydde løpegang. Katten daken. Så sydde jeg klyfte faktisk to litt til lengda på kappa, for hun ble ganske lang. Og så sydde bare slik at hun kunne knyte denne rundt hersen da. Klikk. Men jeg legger en, nå får jeg se en video to, der hun da rir med den kappa. Og det som var, var at hun var så lang og tung denne kappa ble, at hun tordes ikke å holde løs bak seg. Så hun var så lang at hun kunne sette henne fast inn i stygbælen. Slik at hun ikke flagret løs, for da hun var redd at hun skulle samle seg på en side og vri hele, ja, vri seg rundt da og bli liggende på ene side. Og da hadde hun vært så lang at det kunne vært litt skummelt og fått inn i en hove eller noe. Ja, jeg vet ikke om hun var så lang at det var farlig, altså. Men i hvert fall så var det slik hun velde å gjøre det. Så da, det er derfor hun fanget en del luft da, når hun rir. Men da kan dere få se. Spooky scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. We're so sorry skeletons, you're so misunderstood. You only want to socialize, but I don't think we should. A spooky scary skeleton shouts startling shrilly screams. They'll sneak under the covers and just won't leave. Ja, og så har jeg, når jeg hadde fremme symaskinen alene, det er litt løle da, for når jeg tar frem symaskinen, så kommer det da særlig en samboeren min, den har en innkort som skulle være reparert da. Men det er, ja, det er bare trivelig, og kosa meg med å reparere, ja, også hvis jeg har stående til de. Men hvis det er like siste liten, da liker jeg ikke like godt. Men da fikk jeg reparert en vegg, og jeg fikk reparert 3-4 olabrøk. Og ja, det var vel kanskje det. Det var en mest bukso som blir slittige. Så som en, ja, som en vel å bøte på da, for at de skal være litt lenger. Men jeg skal i gang med noe nå, som kan være litt løle for dere kanskje å se litt på. Det er at jeg skal sy med en brokadevest og den runde stakk. Jeg har stakken, og så trenger jeg nytt liv. Og da har jeg vært med brokadestoff, som jeg da skal sy det livet til. Og da skal jeg sy fråden, håndsøm. Så nå har så det er mamma som er mentoren min da, når det gjelder like ting. For hun har sydd mye stakke og buene, og ja, hun fæter det meste som hun blir spurt om å gjøre. Jeg har sydd ett før, en brokadevest, som også var beregnet på en randestakk. Så er dette her. Så han klikker ryggen. Det var ikke helt. Ja.
Og dette her koser jeg meg rått i meg. Samtidig som jeg tykker det er rått skummelt, for at ja, dere, har kanskje, dere vet kanskje at brokadestoff er ikke billigt. Så du har liksom en sjanse på å få det til bra da. Så du må virkelig konsentrere deg og ta det på tak. Og... Men og... Ja, dette er andre vesten jeg har sydd. Jeg har sydd en fyr i den. Så... Jeg vet ikke om dere ser... Det som er når du syr med forhånd da, og ikke med maskinen, at du kan forme stoffet mye mer. Og få litt mer fasong i sommen. Så... Ja. Det puffet seg litt grann, da, kan du si helt. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Jeg har aldri vært på noen kurs. Jeg har bare lært om mamma. Så... Og så kan du se... Der. Og så hvis den ser på innsida da, så blir det sånn slik ut. Da jeg sydde dette her, så hjørte mamma med meg å klippe ut alle deler. Og nå skal jeg gjøre det selv. Så jeg må ha litt progresjon da, vet du, i dette her. Så jeg lærer det fra båten da. Så det som er viktig da, det er at når man skal klippe ut stoff, så må mønstret stemme. Slik at du får det likt på både sider. Og det skal spelvendes alle steder. Og så skal det helst spelvendes på en måte som gjør at det blir pent av. Så når en ser litt på kanten vil ha det, da, så kan den se litt på kant blommen skal være. Slik at den velser ut. Det er i stoffet som du ønsker kanskje skal være mest fremtredende da, på plasset der den ser det godt. Liksom denne store røde rosa her som er oppe på ryggen, den er noe godt synlig. Og frem på her er det jo vært ut, slik at det blir jo rose der. Og så skal det stemme i ryggen. Eller ja, nå ser dere at det er spelventet. Så da er det mye en måte å ha hensyn til gjennom hele prosessen. For det er en ting er at det skal stemme når du klipper det, men det skal stemme når du syr det da. Så det. Men da, det jeg skal sy nå, det er da i grønt. Men det er samme type stoff. Så ja, denne fargen her. Og her er det på nåla de mønstre der jeg skal klippe ut. Og det er mer på centimeteren slik at det skal passe med rapporten da i stoffet.
For det som er at dette her, det er en rest fra et annet prosjekt, som da oss fikk kjøpt billigt, fordi at det er klyft i det fra før. Men det er også godt at det gikk an å få ut en vest da. Og den stokken ut fra dette her stoffet her, som er allerede jo klyftig. Så da kan den være litt, hvis den skal kjøpe seg rått et dyrt stoff, så kan det være en mulighet hvis du er inne med noen som driver og syr. Jeg vet ikke om de har rester som det går an å benytte seg til. Så kan den få det til en rimeligere pris da. Men da må man selvsagt se da, om en fete er, så det blir symmetrisk. Da. Så det er det som står nå. Og så må jeg selvsagt klippe ut fôret. Lurer opp om dette er noen slags linlæret eller noe, og jeg er ikke helt sikker på hva det er. Men det er noe slik en bruker innenpå. Den type klesplagg da. Så der. Men jeg kan prøve å filme litt fra gjennom hele prosessen, slik at dere kan se hva jeg gjør. Så der. Og en annen ting er at jeg skal sy med en ny skjorte. Hvis jeg venter litt grann. Jeg trenger ny skjorte. Og da har mamma lært seg kanten logo og et plegg som ser slik ut, som man godt kan bruke av et rondastak da. Og dette her, det ligner noe litt rann på like hardanger sånn da. Men jeg tror ikke, jeg vet ikke egentlig ikke hva det heter. Dette her, men mamma, jeg tror mamma kaller det jendineplegg. Og det er jendine slålin. Jeg hadde kanskje hørt om hun som har jendine, eller hadde jeg hørt om jendines bondlåt, så er det hun som bodde borti jende da. Hun var født på jende også. Til en stakkarslig stugu. Og hun ble skikkelig gammel, og hun fikk treffe kongen. Og det er en del bilder til henne. Eller det finnes noen bilder til henne der hun har på seg finstasen. Og da har hun blant annet et slik plegg. Der hun har denne kantingen her. Da. Som da helt sikkert rondastak vil jeg tro. Jeg vet ikke om det går frem til bildet, men hun har i hvert fall en sølje på seg, og det var en rondestokk som var brukt da. Så, ja. Så da blir det å lære, da skal jeg lære meg, og mamma skal lære meg å stelle til lik. Så da gleder jeg meg til. Artig med nye teknikker og nye ting. Og så er det at det er for gommelt, og det er, tykker jeg, spesielt interessant da. Så det. Jeg lovde dere egentlig en del til å også gå gjennom
det prosjekt som kom inn som forslag. Nå kjenner jeg at det tror jeg blir litt mye for meg nå, men jeg kan nå, når jeg får noe, så legge inn bildet til de prosjekter som ble foreslått. Og så en annen ting var at jeg gikk jo gjennom lista mi på Ravelry i biblioteket mitt. Altså de oppskriftene jeg har samlet helt kjøft, som ligger der inne, og plukket ut dem som kan passe åt dette her. Så da blir det et litt like slideshow ut av det jeg må prate, tror jeg. Men jeg legger inn tekst og bilde. Så blir det en liten like inspirasjonsdel for flere. Ja. Tror og ser det like. Og så helt til slutt så kommer det en liten snutt fra en tur jeg gikk i dag i Sjåværet. Så da kan dere se forskjellen fra da dere var med på tur i starten til episoden og turen i dag. Ja. Da håper jeg at jeg ikke har glemt noe. Etter hver episode så tenker jeg at oss sørene skulle ordne til en giveaway. Men det glemmer jeg til hver gang. Og nå har jeg heller ikke ordnet meg på noe nå. Så. Men jeg har vågget til å ordne en giveaway. Kanskje jeg skal ordne meg da til neste gang da. Så for det er løle. Ikke. Ja, nei, men da tror jeg at å si det var det. Og så håper jeg at dere har fine dager. Og at dere får strikket dere mye fint. Og nå er det sikkert mye gavestrikket, kanskje. Ja. Yes. Nei, men da tåler det oss satt på 2-3 uker. Greit. La va.